Ja, men du tror kanskje jeg skal spille elektrisk gitar, men jeg skal ikke det. Men vi er også en gitarist som har et fantastisk anlegg som han skal fortelle om hvert øyeblikk. Men husk, abonner og trykk like, sånn at vi kan dra til Sandnessjøen og andre spennende steder i Norge. Alexander, hva er du mest interessert i? Spille i band eller høre på musikk? Nei, det er vel en kombinasjon. Det er selvfølgelig artig å spille musikk og lage litt musikk også, men det er selvfølgelig artig å høre på det også. Disse høytalene ser jo nesten sånn serieprodusert ut. Jeg kom inn og tenkte, oi, er dette kjøpehøytalere? Men det er det ikke. Neida, de har jeg laget selv. Så har jeg fått en kjenning til oss og kappa med CNC-fres, og det ser noe. Så det ser litt greit ut. Er det sånn at trommesettet lager mer DB enn høytalerne? Med den trommisen som vi har i bandet, så gjør det nok det. Han er glad i å spille hardt. Men fortell om disse høytalerne her. Ja, dette her det er aktivt delt med Hypex i bakkant. Og så er det fire stykk 5,5-tommere Seas RNX i bass, som er med portet bak. Og så er det to 5,5-toms mellomtone, så er utgangspunktet lukket kasse, men jeg lager inn kardiodeventiler. Hva er kardiodeventiler? Det er rett og slett at noe av lyden slipper gjennom i SIO, sånn at du får litt spredning av lyden i SIO. Og tanken bak er at du får litt mer av rommet med litt mer indirekte lyd, at du ikke bare får driveren rett i front. Så det gir bredere lydbilde? Ja, det kan du vel si. Men hvordan har du tenkt når du lagde hele høytalet? Nei, utgangspunktet skulle de være dobbelt så høy. Det skulle egentlig være fire basser på toppen også. Men jeg måtte jo kutte ned på grunn av at vi flyttet litt rommet opp hit etter. Og tanken bak var jo egentlig også i den stuen der skulle stå, så hadde jeg ikke så mye bredde å gå på. Samtidig så er jeg jo glad i å ha litt spill og ha litt trøkk. Så det var rett og slett for å få det jeg var ute etter, men fortsatt ha litt smale høytalere da. Men disse kan spille ganske mye mer rocka enn en vanlig stuehøytaler på denne størrelsen? Ja da, for de er ganske djup som du ser, så de har jo ganske lav tuning, så de har bra med kapasitet i seg. Men det er jo selvfølgelig ikke nok for deg. Det er det ikke. Nå holder vi jo på å bygge litt mer bass. Sånn er det tenkt. Da er det jo dedikert midbasse. Tre stykker på hver side av 12-tommere. Sånn vil det jo se ut da i front. Med en 12-toms BMS-coax. I siden så blir det jo 18-toms subbe. På tegningen her er to stykk, men jeg har bygd at det blir tre stykk på hver side. Så det blir jo seks stykk 18-toms basse i 300 liters kasse. Så vi håper at jeg flytter enda litt mer luft. Og vi kan få en kikk på hvordan det kommer til å bli. Ja. For at de er i byggeprosess. Det er i byggeprosess. Så det skal vi gjøre. Ja, her snakker vi. Litt mer membran i det her. Det som står oppe der i dag. Hvor svære blir disse kassene? Akkurat så stor. Jeg tenkte antall liter, jeg da. Ja, nei, utvendig er de 300 liter. Hvis du ikke skal feil innvendig, så var det rundt 260 liter. Så det er dobbelt 6-toms borte, og så er de vel tunet til 17 hertz. Trenger du så mye subwoofer? Ja, helt klart. Disse blir stående usynlige. Ja, for i kneveggene så er det hengende diffusorer framfor. Og så er det ca. 5-10% luftrom rundt, sånn at bassen skal forsvinne i bassveggene. Men så er det laget med felter så jeg skal få plass til de her og ned. Hvor lang tid har du brukt på disse fire bassene hittil da? Det er noe seks av de, det står to til der borte. Men det har nå tatt litt tid, ja. Det har nå vel halvandet år. Hva er det vi ser her? Her blir jo, det her er jo midbass-tårnene, så det skal bli tre stykker på hver side.
og kardiode. Og så det da monitorene, som det også er 12-tommere, med coax fra BMS og med kardiode. Og det enda mer kasser her. Jeg føler liksom at det kasse til kasse til kasse til kasse. Når blir du ferdig med dette her, da? Det har gått et halvandet år til nå, så da har jeg noen sommer roet seg, så jeg håper den skal bli ferdig på høsten, ja. Det er absolutt målet. Nå vil jeg ha ordentlig lyd igjen. Du holder med en gitar, eller? Det gjør ikke det. En for hver sjanger og en for hver stemming. Nei, jeg har en liten gitarfetisj, det skal jeg vel ærlig innrømme. Det står ikke still med spilleferdigheter. Fortell om disse gitarene. Ja, her jo litt forskjellig. Dette er jo en femstrengs bass jeg har laget selv. Utgangspunktet er mahogni, men det er også en del bubinga i den. Så den er jo ekstremt tung, men det er for å få skikkelig godt med system og gromlyd. Spiller den mer bass når den tung, eller? Ja, den vil jo klare å holde tonene lenger og fylle tonene litt lenger. Så det har jo en effekt, det har det jo klart. For at vi som er hi-fi-entusiaster liker jo at bassen tung. Ja. Du skal ha en subwoofer, så skal den ikke veie lite. Nei, det kan jo ikke det. Det må jo være vekt for å få bass. Denne her er også en selvlaget sak med mahogni tvers igjennom, som da er basert på en telekaster. Det var jo tanken bak var å få litt mer fyldig enn en vanlig telekaster, for de er jo som regel av et annet tresort som er litt tynnere lyd. Og så det jo Guns N' Roses-gitaren med Floyd Royce, en Gibson Les Paul. En sånn custom shop-sak som jeg har kjøpt fra USA. Men stolleren ennå var lav. Det rock. Det rock'n'roll da går i. Det ikke alt. Hvordan band det du har? Nei, vi har en Guns N' Roses tribute blant annet. Og så har vi en som vi spiller opp til fest og litt sånn forskjellig. Hva morsomst når dere møtes og spiller? Nei, det er å spille og skape musikk, rett og slett. Det er det som er gøy. Og så blir det selvfølgelig litt kaffe og skitprat også.